Hei og velkommen! I denne filmen skal du lære når du bruker preteritum og hvordan vi bøyer verb i preteritum på norsk. Vi bøyer verb etter hvilken tid noe skjedde. Nåtid, framtid og fortid. Vi bruker preteritum om fortid, altså noe som har skjedd før. Vi deler verb i uregelrette og regelrette verb. Regelrette verb får ulike endelser i preteritum. En endelse er en ekstra del på slutten av ordet, for eksempel et eller te. Vi skal se på noen regelrette verb. Å snakke, snakker, snakket. Å snakke er verbet i infinitiv, ubøyd form. Snakker er verbet bøyd i presens, nåtid. Og snakket er verbet bøyd i preteritum, fortid. Snakke får endelsen et i preteritum. Å jobbe, jobber, jobbet. Å jobbe bøyes på samme måte og har et-endelse i preteritum. Å spise, spiser, spiste. Å trene, trener, trente. Å spise og å trene har te-endelse i preteritum. Å bo, bor, bodde. Å pleie, pleier, pleide. Å bo og å pleie har dde og de-endelse i preteritum. Som du ser, har verbene ulike endelser i preteritum. De mest vanlige endelsene er et, te, og de og dde. Det finnes også verb som ikke bøyes etter reglene. Disse kalles uregelrette verb. Her er noen eksempler. Å være er var. Å ha, har, hadde. Å bli, blir, ble. Å se, ser, så. Som du ser, så endrer flere av de uregelrette verbene vokal og har ikke et fast mønster for hvordan de bøyes. Nå skal vi se på når vi bruker preteritum. Vi bruker preteritum om fortid når tidspunktet er kjent. Jeg jobbet i går. Du reiste på mandag. Han bodde alene i 3 år. Tidspunktet trenger ikke stå i setningen for å være kjent. Det kan for eksempel stå i setningen før. I går hadde jeg bursdag. Jeg spiste kake. Vi bruker også preteritum om fortid som er avsluttet. Jeg jobbet. Nå jobber jeg ikke. Du reiste i sommer. Altså nå reiser du ikke. Han bodde alene. Før, ikke nå. Husker du når vi bruker preteritum? Husker du hvordan vi bøyer preteritum på norsk? Hvis ikke, se filmen en gang til. Takk for at du så på!